Velkommen. Vi tenkte vi skulle se litt på Bing. Hva du holder på med? Bing Search for Xbox Games. Dette, velkommen til denne. Har du Kinect, Justein? Nei. Xbox. Xbox! Bing. Fuck. XCOM. Nei, vi skal se på XCOM Enemy Unknown. Ja. Alex, ta fiende ukjent. Dette er da, det begynner å nærme seg mitt Game of the Year, sånn som jeg spiller. Ja, det er kongespill. Jeg vet ikke hvor mange timer jeg har lagt ned i dette her nå, men det begynner å bli en god del. Basically så begynte jeg å spille dette spillet på ganske lett vanskelighetsgrad. Fuck. Ja, men nå får dere The raw experience av XCOM. Jeg begynte å spille dette spillet på ganske låg vanskelighetsgrad, og så syntes jeg ikke det var så kjekt, men så tenkte jeg, let's vamp it up. Og da begynte jeg å kjøre max, og da begynte spillet å bli mye mer interessant. Yeah, bro. Yeah. Så det vi tenkte vi skulle gjøre for denne quick looken her, er rett og slett å se hvor lenge vi varer på det vanskeligste uten å save. Ja. Classic Iron Man mode. Yep. Crazy. Og det skal jeg love dere, det kommer ikke til å vare lenge. Så den quick-looken her er kanskje en 10 minutter. Ja, ok, cool. Alt er ampet opp da. Ja. Det er første gang jeg ser Xbox-versjonen av dette forresten. Ja, du har ingenting å tjene på å spille dette på PC nødvendigvis. Det er ikke noe sånn at grafikken er noe sånn fantastisk eller noe. Så det ser helt ok ut på Xbox. Ja, det gjør det. Impossible, faktisk. Enable Iron Man. Yes. Disable tutorial. Ja. Classic, hva er forskjell på Impossible og Classic? Vet ikke. Det er dette her jeg spiller på, hvertfall. Ja. Ja. Så let's get to it. Do it. All right. Nå trenger vi våre kombinerte hjernepowers for å klare dette spillet i det hele tatt. Hæ? Hva sa du? Ta oss og skyte de. Skyte de med geværet. Pek på de og skyte de. Ja. Shoot aliens. Damn. Stick him with a pointy end. Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride. Men det som er kult med å spille på vanskelig på dette spillet her, er at det blir mer realistisk. Altså, jeg døde jo ikke en eneste soldat når jeg spilte på lett. Ja. Og det er jo ikke akkurat reelt det, når det kom en alien invasion, at ingen soldater kom til å døde. Ja, stemmer. Rave Party tok en unfortunate turn der. Så her kan du da velge hvor du skal sette opp startbasen din. Sandnes. Sandnes. Nei, hver kontinent har sin har sitt egen... Sandnes! North America, Europe, Asia, South America, Africa og Sandnes. Sandnes! Sandnes! Velg Europe da, fordi XCOM. Closer to home. Sandnes. I don't know. Europe er faktisk det beste også, som sier i min erfaring, fordi at du får laboratories og workshop er essential. Essential. We've picked up a local broadcast indicating alien activity within a major metropolitan area. We should get down there and det bare begynner rett i et sånn et vanlig oppdrag. Du får ikke henge i basen først. Det samme oppdraget er bare at oi, der var det litt texture loading. Det er litt texture popping i Xbox-versjonen her. Ja, så det er. Så kanskje PC er the way to go hvis det er en... Game. Hvis det er en game-breaking ting for meg eller deg. Men jeg må si at å spille dette med kontroller er perfekt. Det er ingenting som gjør det bedre med mus og keyboard. Ja, jeg spiller det faktisk på PC med 360-kontroller. Ja, der ser du. Jeg synes styringen med kontroller er bedre enn uten... Altså med en mus og tastatur, mener jeg. Ja. Og aldri i noen omstendighet... Kanskje av og til må du gjøre det i spillet, men aldri bevege deg ut forbi cover. Ja. Jeg lurte litt på hvorfor det stod dashing i stedet for dash. For det er akkurat sånn, du er handsome eller noe. Dashing! Ja. Ulike activity. Og by the way, jeg tror på dette, altså... Dette her er vel bare et sånt tutorial-brett, tror jeg, i starten av spillet. Jeg liker de levelene der det er sånn oversvømmelse. Men jeg tror allikevel at...
nå har de fire health bars, de soldaterne mine, som du ser av de fire prikkene. Mm. Og hvis du blir skutt en gang, så tror jeg du faktisk blir one-shotet her. Oh, wow. Holy shit. Sweet. Du ser, jeg har jo ikke akkurat gode range på folkene mine, så det gjelder å krype seg frem med meg. Ja. Ja, måten det fungerer her nå er at hvis du beveger deg innenfor de blå linjene, så kan du bevege deg og angripe på en runde. Hvis du beveger deg utenfor den blå ved de gule, oh, no! Så kan du ikke angripe samme gommen som du har beveget. Jeg skrur ut. Har du fucka dette? De er det er så mange det var. Jep. Hva er det de heter for noe? Cycloids? Jeg husker ikke helt. Nei, det er Duke Nukem igjen det. The Cycloid Emperor. Ok, så nå har jeg litt sånn taktisk valg. Nå vet jeg at det er en tre stykker borti her en plass. Ja. Og det er noen som er gjemt seg borti her. Mm. And Leon. Og de er sannsynligvis i Overwatch mode, så de angriper deg sannsynligvis med en gang du går innenfor rekkevidde. Så da kan jeg velge å enten advance til denne her, men da har jeg litt issues hvis de begynner å flenke meg nedover her. Den postkassa ser trygg ut. Ja. Den Vespa-skuteren ser ut så bra coverallens. Så jeg tror min best bet er å ta og flytte på meg litt sånn ut her. Flanker vi? Med han. Ja. Og så prøve å bevege meg ned til politidøra denne her. Mm. Ja. Men du kan jo bare dashe bort der nå. Uansett ja, hvor du går, så er du... Ja, men jeg har lyst til å ha en turn. Ja, men du, uansett hvor du beveger deg der, så er du utenfor. Ja, men hvis jeg har ikke beveget meg med disse folkene enda. Ja. Men han får jo heller ikke en turn, for de er jo som Mongo nå. De er jo bare recruits. Ja. Så de tåler jo ikke en skit, og de kan heller ikke bevege seg. Så da er det jo mer fucked uansett, tror jeg. Ja, men så. Hvis vi hopper med han, så hopper vi ned der. Yeah. Oi, oi, oi. Ja, den er ikke vits. Overwatch eller? Ja. Overwatcher han. Han her er jo Mongo. Spawn more Overwatch. Jeg tror han skal dekke flanken her. Ja, da er han i full dekning. I stedet for bare halv dekning. Heller flere nye fiender. Owned. Siden han var i Overwatch nå, så klart så skyter han på alt han ser. Ja. Alt som kommer innenfor rekkevidde. Ja. Han kan ikke gjøre en drit, så kjører vi han i Overwatch. Yeah. Alien Ownage. Og han her tror jeg faktisk... Jeg tror disse her kommer til å bevege seg litt inn mot midten av skjermen nå. Mm. Så hvis jeg flytter han her, og Overwatch han, så har han en god sjanse. Yeah. Sissy! Og han duden der kan ikke gjøre så mye annet enn å bare flytte seg litt bedre cover. Det er ikke vits. Du kan kanskje hive en granat bort der. La oss se. Nei. Nei. De er alt for ånda seg nå til å... Ja. Folkene dine er bare ikke badass nok. Nei. Ok. Nå skal vi se hvor fort man døde. Ah, ah. Sweet. Lol. Dette er tutorial-oppdraget forresten. Ja. Eneste er de mer skrudd av tutorialen. Nei, det er ikke likt det første oppdraget. Nei, men det er jo mye vanskeligere da. Ja. Shit, han sugde. Til og med jeg hadde truffet der. Oh my god. What? Oh, what? Oh, man. The most elite team. Ja. XCOM. Earth's liksom, finest. Ja, dette her er det som vi har skrotet sammen for å redde planeten vår. G.I. Joe. G.I. Joe. Nei. Hvem var det som hadde de G.I. Joe parodi-videoene? Porkchop sandwiches. Porkchop sandwiches! Porkchop sandwiches! Oh. Nesten one-shotting på gangen. Ja, shit. Body massage. Det er litt morsomt. Du ser, det er en dude som mind-controller på en måte, de andre folkene der. Ja. Mm. Hvis du dreper han som mind-controller, så dør begge to. G.I. Joe! This shit ain't easy, skal jeg si dere. Ja. No shit. Er du egentlig fucked nå, uansett? Ja. Yeah. I've been worse.
Hvem var det som døde? Det var Costa. Han fremste. Ja. Mm. Men det er for så vidt ikke så farlig. Costa fornemt kvanta. Jeg har også sett han der med den døra heller. 45, 25. Men han er jo i flanking mode. Det jeg kan gjøre nå, for altså, dette er jo litt risky business da, men... Jeg liker det litt risky. Den bilen holder på å sprenge, så det er jo out of the question. Det er jo vann, da. Ja, og vann funker veldig bra mot eksplosjoner, eller? Ja. Yep. Yep. Ok. Ja, jeg må jo bare gå for it. Yeah! Nice! Smooth! På den. Sug på den pastillen. 65. Men voice acting i spillet er ikke det sterkeste, synes jeg. Men, men hvem bryr seg, det er jo XCOM. Ja. Nå kan dere kanskje lure på hvorfor jeg flytter meg en square til venstre, men det er på grunn av at han som står inne i busskuret, han må flytte seg for å kunne skyte, for å få et godt skudd på meg. Mm. Og hvis jeg, når jeg flytter meg helt til enden av bilen der, så har han må til et av de coverene som er helt ute på høyre siden, som er den brennende bilen. Shane Gallagher, den tredje Oasis-boren. Men jeg klarte jo ikke å skyte noe herfra. Nå, ikke fullt så kjente. Nei. Det er bare 25% sjanse på alle de der. Det var litt sånn... Og de sjansene er redusert også. Ja, veldig. Det hadde vel sikkert vært sånn 65 på vanlig gaming. So you're telling me there's a chance? Ja, gå bort der. Jeg prøver det. Det er ikke så veldig bra cover, men vi får se. Den TJ Hooker over panseret. TJ Hooker, ja. Yeah. Stem, kan du hive en granat bort her nå? Det er derfor dere kommer til Rad Crew for sånne fantastiske referanser. Jeg skulle helst tatt med han også. Kanskje det går. Kanskje, så der. Ja, ja, do it. Come on. Kill so. Nå er jeg spent. Catch. Ja da. Yes. Men smutere. Det, nå er det litt ondt, for nå kan han bevege seg til den bilen der. Ja. Du glemte å gå sakte vekk fra den. Men nå ser du ikke. Nå står de ikke i cover, så nå er jeg ganske spent på hva de holder på med. Ja, ah, han healer han. Nei. Er det han, ja? Det er sånn mind control greier. Mind control. Det er ganske asshole ting å gjøre mot vennene dine, da. Nå driver de kjede mind control. Jeg bruker deg som mitt skjold, jeg. Bare sender deg frem sånn at han kan drepe deg, og så kan jeg drepe han. Ok, nå har de drevet å buffa seg selv. Ja, nå er jeg glad for at jeg flyttet cover her. Ja. Jævla aliens. Åh, satan. Åh, det er så annoying. By the way, jeg har hørt at de kalkuleringene av skuddene ikke er så random som du... Eller at de ikke er reelle terningkast. Mm. At de er litt mer forhåndsbestemte enn det man skulle tro. Ja. Ok, jeg tar det tilbake. Nå er vi fucked. Jeg har hørt at en del, mye av det beregnes når kampen starter. Ok. Eller et eller annet sånt. Jeg vet ikke. Kan hende jeg snakker ut av ræva og sånt. Det er bare det jeg hørte. Det er jo litt spesielt da. Ja. Ok, hvis jeg ikke klarer å ta han her nå, så er jeg ganske sikker på at vi dør på første brettet. Ok. Ja. For det jeg hørte at hvis du prøver å skudde om igjen og om igjen og om igjen, om igjen, så er det samme resultatet. Fakt. Nå brenner den bilen jeg står med cover med, så da... Da må vi flytte oss vekk. Jep, og jeg kan ikke gjøre det samme. Jeg kan ikke flytte meg til en plass med god cover samtidig. Ja, og du kan ikke flytte deg og skyte heller. Nei. Til en plass med god cover, så... Jeg hørte det også, en bra taktikk er å lære seg å løpe og skyte samtidig. Run and gun, ja. Ja. Ja, det er... Men det er jo ingen av mine folk som er mer enn recruits nå, så de kan jo ingenting. Position confirmed. Og biler er generelt dårlig cover. Oh, der har du grunnen. No shit! Right on cue. Yes. Nå blir sikkert han få seg en health bar til, ja. Ja. Welcome to Earth. Han sier faktisk ikke Earth i filmen da. Bare påpeker, det er bare noe som internett har funnet på. Han sier Earth. Tydelig. Ja, han sier...
E-A-R-T-H, ikke ja. U-R-F. Stemmer det, han sier Earth. Står der en dude innen den bilen? Nei. Står inntil. Ja. Jeff Goldblum. Hva de holder på med? Er ikke med i dette spillet. Hmm. Burde vært med. Oh shit! Men de driver og tar coveret litt, Alex. Ja, men dette her er ikke så galt, skjønner du. Nå begynner du å nærme seg noe i. Kill han! Det er bra oppstyr der. Mist. Er det faen meg mulig? Så har jeg ikke mulighet til å gå inn til den bilen. Har du ikke? Nei. Du kan ikke gå langt nok. Jeg kan ikke skyte når jeg går ned. Blir du truffet garantert da, liksom? Jeg skulle ikke forundre meg. Jeg pleier å ta sjanser, men jeg er litt dum også. Nei, du spiller ikke spillet på... Iron Man. Iron Impossible Man. Iron Impossible Man mode. Iron Man. Det var basically det eneste jeg kunne gjøre der. Mm. Jeg sprekte den også. Der går ikke din vei. Nei, vi er outnumbered and outgunned. Yeah. Til 1000. Jeg har for så vidt vært i verre situasjoner, men... Ja, men ikke dette spillet. Har folk dine kommet ut av? Virkeligheten. De situasjonene dine. Nei. God damn. Ok, det var den planeten. Nå er jorda fucked. Ja. Det var det eneste teamet de hadde. Hva er den RB, Alex, for det? Oi, det er for å bytte mellom units. Det ser annerledes ut på PC. Ja, det gjør faktisk det. Ja. Selv om du spiller med kontroller, så ser det annerledes ut. Nei, hey, hvorfor gjør det det egentlig? Det er litt spredt. 2 damage, kødder du? Kanskje gi hver noe langt nok? Nei. Ikke kan jeg gå langt nok her nå. Bare sprint helt bort til den taxien da. Ja, gjør det. Gjør det. Så du. Jeg ser ikke ut som det er den smarteste å gjøre. Nei, det er nok ikke smart i det heller. Rødt kjold. Ja, du kjolder på siden av taxien. Ja, men det er en dude der borte også, så det er heller ikke et godt ord. Det er bare podcasten eller? Ja. Vespa. Ja. Oh no. Fuck. Oh, mist. Yeah. Woo! Incoming fire. Plutselig er det 6 stykker da. Shit! Oh, man! I'm hit! For det som er drit med å spille på Impossible og Iron Man modes, det er at de panikker hele veien også. Yeah. Det er ikke sikkert de gjør det på dette brettet her, men som oftest så driver de og panikker. Ja. Skal vi se om du klarer å hive en granat inn bort til de. Hvor på den. Det hadde jo vært noe i. Nei, vent til neste tur. Han er død, han der også. Ja. Han er død. Overlever ikke det, han? Nei. Vespa til cover, og masse aliens rundt. Ja, se der. Åh, nei. Åh! Det viser at bilen sprenger også. Kommer det ut liksom. Og sier, oh, my car! Ok, my man. Car, what you got left? What? Åh, oh, man! Ikke i nærheten en gang. Nå ser du ikke hva alienen gjør, fordi det er bare... Det er bare en dude jeg ser. Har du hatt den skillen, Alex, der sniperen kan scoute for de andre? Ja. Så alt sniperen ser kan de skyte på? Mm. Ja, alt som andre folk ser kan sniperen skyte på. Det er omvendt, ja. Stemmer det. Alt som andre folk ser kan du snipe. Så lenge det ikke er noe i veien, da. Ja. Jeg har alltid 2 skills, og det er den. Ja. Jeg har alltid 2 sniperer med meg på teamet. Jeg har en som kan det, og så en som kan skyte mens han springer. Ja. Det er lurt. Fordi når du kommer litt senere ut i spillet, så hjelper ikke den at andre kan spotte for deg. Den hjelper deg jack shit mot slutten av spillet. Ok. Jeg tror det er død, Alex. Er det bare han igjen? Ja. Hva skjer hvis du, klarer oppdraget nå? Hvis jeg klarer det? Da må du rekrute deg når du kommer til basen. Ja. Men da er du på ground, da er du på liksom på nivå 1 igjen. Mm. Ja. Bra. Mm. 3.
Jeg vil jo... Å, du må reloade. Spring der og så reload. Fucktard. Let's do this. Jeg ser for meg at det er nå... Nice. Det tar opp en tur faktisk, ja, det tar opp en tur. Yep. God damn it. Det var derfor han så så irritert ut når jeg påpekte det. Og nå kan du ace han der. Ja, men nei. Får ikke lov. Må vente. For the real shit. Ja, kanskje jeg... Oi, mist. Jeg er heldig. Så er du klar til å ta han nå. Det kan work out det der, skjønner du. Ja. Så altså, forskjellen fra easy til impossible, det her hadde vært en nesten sånn sure thing på easy. Det var sånn 75-80% hit sjanse. Yeah! Alright. Men, det, og det er også en ting, de har bedre våpen fiendene enn deg i salen. Mm, ja. Etter hvert så får du jo laservåpen og badass armor og sånne ting som det er da. Det er ganske kult. Mm. Oi, det var det en til. Han duden din, har en granat nå, eller har du brukt den allerede? Den har du har brukt den allerede, ja. Goddammit. Jeg liker det at dette XCOM-spillet var det som kom ut. Ja, men det andre kom jo ut det også. Ja, det men det ser ikke interessant ut. Ja. Jeg liker det de trodde var at folk ville ha et FPS, men det var ikke det folk ville ha. Nei, nei. Nei, sant det. Det er ganske obvious. De annonserte jo dette her etter. De annonserte det FPS-et. Og jeg tror at når de annonserte det i FPS-et, så var det veldig mange som sa sånn type, ah, dette her er ikke det jeg vil ha, liksom. Ja. Jeg vil ha et skikkelig X-Kamp-spill. Mm. Og nå fikk vi det. Og dette spillet er fantastisk. Se han, smartassen, har beveget seg ut av cover. Det er ikke kult. Ja, skyter han da. Mm. Ja, gå dit og skyter men, derfra. Men hva er spørsmålet om jeg skal bevege meg bort her? Ja. Nei, det er ikke vits. Det er ok, da. Se om du har bedre... Nei, det var det jeg sa, det er ikke vits. Yeah! Yes! But that doesn't matter. Mm. Oh, man. Jeg lurer på hvor mange aliens det er igjen på denne banen her nå. Sånn. Fire. Fire? God damn. I hvert fall sånn som jeg har telt inn til nå. Ja. Men det som er kult, altså, det er sjelden du spiller et turn-based strategispill som er så sykt engaging som dette her. Mm. Ja, jeg har... Det er det mest engasjerende strategispillet jeg har spilt. Jeg beveger meg tilbake til full cover, tror jeg. Ja, det ville jeg også gjort. Og du kan fortsatt angripe han. Ja, fett. Ja. Do it. Åh! Oh. God damn it. Ikke kult! Hadde jeg bare lagt at jeg reloadet denne turen her nå, i stedet for å skyte. Mm. Spørs litt hva han gjør nå. Ja. Jeg synes de er ganske defensive. De holder seg litt sånn... Ja, de gjør det. Det er de ikke, hvis du spiller på normal, for eksempel. Nei. Det er tempting da, for han er den eneste som er på en måte i fronten. Ja. Nei, prøver jeg. Alright! Yes! Men nå må du reloade. Jep. Du er under promotion, ja. Yeah. No shit. Den kom til å gjøre godt. Nei, men med feilen min i starten var at jeg spredde folkene mine alt for mye ut. Mm. Han fyren som sto på helt til venstre med den bilen som var sprengt der, den... Han kunne vært med og hjulpet ganske mye i starten. Ja. Det er så irriterende at det er bruk en tur. Mm-hmm. Ridiculous. Jeg running gunner en gang, hvor jeg måtte reloade når jeg kom frem. Åh. Det var kjempesmart. Du føler at du liksom bare kastet vekk abilityen din da. Det er litt badass det da.
Det er litt bedre å si Max Payne 3 sånn type, når du hopper i slow motion og så begynner du å reloade pistolen din mens du er i lufta. Yep. Det er kult. Han duden som run and gunner for å reloade, han følte sikkert det samme da. Du han sprang og reloade samtidig. I Max Payne 3 kan du også poppe piller i lufta. Ja, i slow motion. Hvem er det duden din snakker til forresten? Nei, alle er jo døde. Ja. Du begynte å klikke foran. Ja. Video på YouTube hvor en som spilte Max Payne 3 så bare tog slow motion jumper ned i sofaer og stoler og la seg ned og satt seg perfekt i de stolene. Ah, nice. Springer bare slenger seg på sofaen. Mm. Ok, nå ser det ut som jeg faktisk må bevege meg litt for å få de frem i lyset her. Ja. Alt av dekningen her er jo half cover. Mm-hmm. Ja. Alex, du må make a move nå. Jeg holder på. Men jeg skal ikke dø på en dumme måte for det. en annen ting på denne moden her, når du spiller, er de her diskene. De er noen killere. Ja, jeg sa form i den. Hva? De er flyvende diskene som kommer. Ja, ja, ja. Cyberdisk, hva er det det heter? Har du mer enn to stykker foran en cover, nei, bak en cover da, så hiver de sånne her mongo-granat på deg. Dreper deg instant. Det er ganske irriterende de som gjør folk til monster også. Ja, ja, Chrysalis. Oh. God damn it. Mm. Ja. Man! Åh, nei! Alright, alright. Okay. Det går fint. Hiv granat. Nothing is fucked. I ain't got one. Åh, nei! 45. Ta han som er 45, da. My best bets. Please klar å ta hele livet hans også, da. Når du først stiger. Nei. Oh. Selvfølgelig. Oh, wow. Det er faktisk 5 stykk. Jesus. Wow. Men nå vet... Hvis du klarer å ta han da, så klarer du å ta 2 stykker. Ok, hvis en av de... Dette her kan du faktisk ikke drepe meg, please. Faen. Shit! Og det var slutten på Impossible Iron Man. The XCOM Project is terminated, fordi de 4 duden så der var ryggraden til hele prosjektet. Det var bra med... Vi sendte de rett ut til forsvarslinjene, og nå har vi ikke flere folk. I gamle XCOM... Menneskeheten er dødsdømt. I gamle XCOM fikk du en video av hva som skjedde med jorda og sånn. Hmm. Når du døde. Jorda ble fucked. Ja. Jeg tror for meg at det er det som er resultatet. Hvis XCOM-prosjektet feiler. Men jeg har jo da kommet cirka halvveis i spillet, tror jeg. Ja. Og, men det er jo da med mye, mye saving og... Ja. Og ikke Iron Man. Og ja, ikke Iron Man. Iron Man er én save, sant? Ja. Ja. Så... Galskap. Ja. Men impossible. Ok, ja. Det var Iron Man. Sjekk ut Iron Man XCOM. Sjekk ut radcrew.net for andre ting vi holder på med. Mm. Like, subscribe, share. Ja. Yep. Share it on Friendster. Ja. Mm. MySpace. Del det på Miiverse. Ja. Miiverse, ja. Mm. Gje det på Miiverse. Yeah. Yeah. Ikke unngje det. Nei, det er viktig. Ikke unngje det. Ha det bra, folk.